en ons stjerne, en wil ik er mee alle voeren met de lieden. Dirigent Yvonne Riola. Daarbij dus met monsieur Levent Charles Navour, van hoogheid voor de dirigeerde in het Petit Français voor Monaco. Je ne suis pas Marilyn, je n'aime pas la nuit, et dans les magazines, je ne lis pas ma vie. Je suis une provinciale, je n'ai pas lu Pascal, j'ai une vie normale, c'est presque original. Une petite française. Loin de Paris, et sans avoir de Rolls, il n'y a pas mieux, je crois, quand je vois quelques gosses qui jouent autour de moi. Une petite Française née en Provence. Van Michel Thor, ook een hele Franse pieken in de type Franse, dan also een merkje nog heel zwaar voor Monaco. Van Monaco til Nederland. Ook fra een rosa zangerinne til een al blek rosa zangerinne, jeg snakker om kostymen nu. Det Hedy Lester, som neste. Hun begynte som restaurantzangerinne 16 år gammel i sin foreldres restaurant, og ble oppdaget av en talentspeider, har siden arbeidet i Tyskland, Kanada, Mexico og Norge, og reiser nå rundt i Nederland sammen med sin bror Frank Folker, som spiller piano. Han har også skrevet musikken til Nederlands bidrag, Dem alle målen, som handler om karuseller, livets karusell, som ofte går litt for fort for oss. Teksten av Wim Hohenkamp, som ellers nære.